Det finnes like mange matvaner som det finnes 10-klassinger. Så jeg tenkte å teste ut hva maten vi spiser i løpet av en skoledag faktisk gjør med kroppen. Ekte forskere bruker som regel rotter når de forsker. Jeg tenker det mye morsommere å heller bruke 1.-klassinger. I denne episoden det Anna Leona og Thomas som skal få teste ut sine vaner på hver sin 1.-klasse. Da blir det kanskje litt lettere å se hva slags effekt maten har på kroppen. Jeg heter Anna Leona og går i 10. På Brumunddal ungdomsskole. Til lunsj så har jeg det samme hver eneste dag. Det ei brødskive, en banan, ei pære og en fruktmos. Og vaner som man liker, det jo litt vanskelig å vende. For det fint med rutiner. Jeg heter Thomas, og jeg går i 10. Klasse på Jordal skole. Rundt skolen så finnes det 3 butikker. Og 4 eller 5 kebabshopper. Så det nesten bare å gå ut døra, så det en kebabshoppe rett utenfor. Vi har ikke kantine på skolen vår. Og det det raskt gjort å kjøpe seg boller og sjokolademelk eller en kebab på de nære områdene. Ok, dere har ganske vidt forskjellige kosthold. Anna Leona, kan ikke du presentere hva du skal servere? 1.-klassingen mine får servert ei brødskive med avokado, salt og pepper. En banan, ei pære og en fruktmos. Ja, Thomas, hva det du har tenkt å servere 1.-klassingen dine? Jeg har lyst til å gå og eksperimentere litt og gå på det ekstreme, så det blir kebab og cola. Også til dessert så blir det boller og sjokolademelk. For en dag! Da kan dere gå og gjøre dere klart til å se på eksperimentet. Og i mellomtiden så skal jeg gå og snakke med en ekspert som kan litt mer om mat enn meg. Dette Linda. Hun divisjonsdirektør i Helsedirektoratet, har bakgrunn som ernæringsfysiolog, og i tillegg har hun en doktorgrad i ernæring. Så om det noen som kan fortelle meg hva maten til 10-klassingen gjør med kroppen, så det denne dama. Ok, Linda. Kosthold nummer 1 som følger. Grovbrød med avokado, en pære, en banan og en fruktmos. Det høres bra ut, det synes jeg. Hvis jeg skal komme med ett innspill, så kanskje litt mer protein. Kanskje ha fisk i tillegg til avokadoen på brødskiva, og muligens bytte ut noe av frukten av og til med grønnsaker. Ja, okay. Men da tar vi kosthold nummer 2, litt mer spent på. Det en kebab med cola, og så det bolle og sjokolademelk til en slags dessert. Da. Ja, det var jo spennende. Her det mye hvitt brød, mye sukker. Du nevnte cola som tørstedrikk. En halv liter cola inneholder sånn ca. 25 sukkerbiter. Det ganske mye. Og da kombinert med bolle og sjokolademelk, så blir det mye raske karbohydrater som gjør at du får energinivået kjapt opp, men kanskje ikke holder konsentrasjonen så lenge. Og vi må huske på at kroppen trenger jo byggeklosser for å ha det bra. Og det får du ikke så mye av i denne lunsjen her. Jeg hører hva du sier, Linda, men det her tror jeg vi tester. Dette førsteklassene blå og rød. De vanlig har det med seg matpakke på skolen, og de som vil få melk. De ser sultne på. Ja. I dag skal blå klasse få ekstremversjonen til Thomas. Oi. Og rød klasse skal få maten til Anna Leona. Hva det? Så tror du blir søte. Hun elsker kebab. Og det. Jeg tror sukkerkuka allerede har begynt å starte. Altså. De synes ikke dårlig, da. Nei, de har ikke klaget så veldig mye. Jeg trodde de skulle klage mer. Ja, jeg trodde de også skulle være mer, litt mer sånn æsj. De er slitne. Han er slitne etter å spise. Se hvor! Det ble for mye mat. De virker jo ukonsentrerte, da. Ja, de virker skikkelig ukonsentrerte. Even! Men her det fritt igjen, barn. De her holder seg litt mer sånn på normalen. Ja, de jobber skikkelig bra. Oi, nå kom jeg bolle og sjukker. Hva heller du på? Hundre på press. Vær forsiktig, sikkert jeg velter noen sjokolade med etter. Okay. Nå begynner sjokkekikket, han går i vinduene og sånne ting. Det ikke bra, altså.
Nå er det liksom sukkerkebaber, så begynner liksom å bare... Leon, se her. Se på meg. Jeg er med, Anna. Er du med? De som spiste maten til Thomas gikk sånn opp og ned. Det går i kurver om de er gire eller ikke. De her er litt mer sånn normale. De følger med. Ja. Jeg er stolt over unga mine. Ja. Kan jeg si det samme, Thomas? Ja, Thomas. De ble mette. Da har vi jo sett Thomas og Anna Leona sitt eksperiment. Hva tenker du det? Det var veldig morosomt. Ja, det var veldig interessant å se. Men var det etter forventningene at noen ble slappe og noen ble mer konsentrerte? Det var vel litt som vi trodde, var det ikke det? Jeg synes det var enda liksom tydeligere å se enn hva jeg hadde trodd. Du så det liksom veldig på hele gjengen. Så mettet. Ja, veldig. Ja. Var det noen av dere som kjente dere igjen i noen av disse reaksjonene fra førsteklassingene? Både ja og nei. Det kom litt an på dagen. Og om jeg har allerede fått i meg mye mat, eller om jeg ikke har hatt noe mat i det hele tatt. Så det er helt forskjellig på hvordan jeg reagerer, men jeg har vært der en gang. Hvor jeg holder på å sovne i timen på grunn av at jeg hadde spist en kebab i friminutt. Så hva tenker du om sånn pengebruk? Er du bevisst på det, eller mer sånn at du bruker litt her og der? Ja, det er egentlig bare at jeg bruker litt her og der. Ja. Så sånn hvis det går tungt, så går det tungt. Ja. Jeg skjønner at jeg er litt bevisst sånn der, ok, nå har jeg kjøpt meg mat for 25 kroner, eller oi, nå, i dag har jeg kjøpt mat for 40 kroner. Og tenker sånn der, ja, hvis jeg skulle kjøpt meg mat for 40 kroner hver dag, hvor mye hadde det blitt sånn over en uke, og sånn måned, og så et år, liksom. Det blir mye. Ja, og så hva kunne man heller brukt de pengene på, eller spart det til, da? Mm. Men det er jo også noen som får penger av foreldrene sine hver dag for å kjøpe mat i kantina. Ja.